Nu blir det hårdrock. Ja, kjære lyttere, da forsvingende på luft igjen. Thomas Leråsen sitter i studio, og når det gjelder forsvingende, så det et danseballmagasin hvor jeg hver uke tar for meg det nyeste innen nordisk danseballmusikk. Og så blander jeg en litt gamle godinger innimellom. Nå for tiden er det hovedsakelig Sven Ingvars som er de gamle godingerne her i dette programmet. I Sven Ingvars hjørne vårt så det Sigbjørn Hemstad som hver uke, unntatt i uken jeg har forsvingende toppen da, presenterer to gamle svisker fra Sven Ingvars. Det skal han også gjøre i dag. Kan vi se, i dag kan det blant annet by på platenyhet fra ingen ringere enn Flamingo-kvintetten. Låtene har du nok hørt før, men plata den ny. For Flamingo-kvintetten, de har gjort et live-album nå på begynnelsen av 2021, hvor de har spilt inn en rekke av sine hits og en del coverlåter som de har spilt inn live på en spillejobb. Og dette blitt til plata som heter En kveld i parken, som jeg skal sette ned løpen i løpet av dette programmet. I tillegg får jeg også besøk, ikke besøk fysisk da, men jeg får besøk via Messenger av Kate Sunde fra Stryn. Hun skal være med meg på Messenger i dag og fortelle litt om sine to nye låter som kom ut i 2020. Den ene av dem skal du få høre i dag, den andre den fikk du høre på Forsvingende toppen for et par uker siden. Den ligger der inne for tiden, og Kate Sunde hun kommer innom litt grann senere, skal spille noen låter først. Og vi skal starte ball i dag med dansebandet Ankis fra Sverige som har Ann-Kristin Strandberg som vokalist. Ankis, de nå ute med sin tredje singel som heter Du, du, du. Den produsert av Henrik Setsson som vi kjenner fra Casanovas og beskrives som en grymt velproduseret modern dansbandsbugg. Og sangen får dere forsvingende. Ankis, du, du, du. Lenge jeg ventet at noe skal hende meg på en dag. Ja, da stod du bare der. Jag har allting.
Det var en flunkende ny singel fra svenske Anki som ble sluppet nå den 12. februar og den var skrevet av Dan Atlerud, Henrik Setson og Thomas Berglund. Du. Så skal vi til et band som sterkt inspirert av amerikansk musikk nå I dag. Vi skal over til Titanics, som et band som har drevet på ganske lenge borte I Sverige, men på den seneste låta sine så har de fått hjelp av en amerikansk produsent som heter Ron Nevison. Det en stor stjerne innen produksjonen I musikkproduksjon I USA. Han jobbet med storheter som Heart, Chicago, Starship, Kiss og Europe. Og han har vært med Titanics for å gi dem et litt mer amerikansk radiosound som beskrives. Og Ron Nevison han skal også være med å produsere hele nye plata som kommer med Titanics etter hvert. Det skal han gjøre I samarbeid med Jerry Rolf, som også spiller I Titanics. Så Ron og Jerry de skal ha hovedansvaret for produksjonen av denne nye plata, men når den kommer, det vet jeg ingenting om. De har sluppet ut en ny singel som kom I midten av desember. Den heter «Hva du ser hva du får». Der det Kristina Schilling, Camilla Gottschalk, Jonas Gladnikov og Johnny Sanchez som opphavsmenn. Maria Rolf synger, hun vokalisten I Titanics. Her kommer han I forsvingende. «Hva du ser hva du får». Du kom forbi I natten og var så fri. Du drømmen for meg, min sjel søkte deg, og vi hørte sammen. Men tiden gikk, jeg gjemte meg I din blikk. Två hjertan I brand, men gløden vi fant brann ut som av sand. Men var du ser Titanics, nyeste nytt, hva du ser hva du får her I forsvingende. Så skal vi til finske Tommis, som slapp ut en tresportsingel nå I desember. Den singelen bestod av låter som heter «Nom du elsker meg», «En lång veg att gå» og «Romantic evening», og jeg har valgt ut låten «En lång veg att gå» og spiller for deg I dag. Og så kommer de to andre låtene etter hvert også her I forsvingende, det lover jeg deg. Tommis, de skal synge en sang som skrevet av Mats Larsson og Mona Gustafsson, og det altså en lång veg att gå.
Tommis har for tiden Tom Kjellstrøm i fronten. De startet sin karriere på 70-tallet i den svensktalende delen av Finland, og de ble etter hvert et av Finlands absolutt mest populære danseband. Populariteten den spredde seg både til Sverige og Norge, og i dag så Tommis et band som, ja, de har holdt på sin tradisjon, får vel si, musikalske tradisjon. De holder på omtrent samme stilen som da Hans Martin frontet bandet for en del år siden, men litt mer moderne er de blitt innimellom. Her Tommis en lång väg att gå. Jag trodde att min längtan en gång hade nått sitt slut. Jag lärt mig leva utan dig och gå min egen väg. Men plötsligt står du framför mig, öppnar dörren till mitt liv. Alla minnen kommer åter, flammar. Da har jeg slått på tråden til Kate Sunde, og Kate, du befinner deg vel rundt Stryn, du gjør det ikke det, for å få geografien på plass her? Jeg jo da, midt I sentrum. Midt I Stryn sentrum, ja. Ja da. Mm. Du jo en sangerinne som sikkert mange kjenner til, så jeg skal ikke gå så veldig mye inn på at du skal fortelle om deg selv og sånn, men du kom I fjor ut med to nye låter, og da skal vi begynne med å prate litt om de to, for det var litt sånn kontrapreget musikk, var det ikke det? Jo, det egentlig det jeg liker da. Men kanskje bare spille country Men likevel spiller du til dans Så litt sånn dansebandsanger inn I tillegg Ja, jeg må det Hvis folk skal danse eller vi, De så like danseband De noe veldig mye dansere I den gruppa ja, Det litt greit å ha dansebandmusikk Det klart det Nå har du ene låten jo utfordret på forsvingende toppen denne måneden her Den ligger jo inne til avstemming på lista mi Og den heter Walk That Line Vi skal begynne å si litt om den låten ja. Hva slags melodi det, Kate? Det en amerikansk låt med hun Lacey G. Delton har gitt den ut for mange herrens år siden faktisk og så Martina McBride har vel gitt den ut I en litt annen versjon ja. Og så har jeg hørt på den I noen år og så tenkt at å,
fått laga den på min måte. Det hade varit väldigt käckt. Jaha. Och så snackade jag med någon Tommy Nilsson och han ville hjälpa mig, så då blev det den där. Så där har du satt ditt eget präg på sången, kan du säga, sammanlignat med originalen. Ja. Ja. Det är den ene. Den ligger ute avstämning på Forsvingende toppen nå, så der må folk bare stemme ut hele februar måned på forsvingende.com, bare så jeg har sagt det. Og låt nummer to, Kate, den heter Memories of You, så kanskje du kan si litt om det nå. Den skal folk få høre i dag også, så kan du si litt hva slags låt det er. Ja, det også en amerikansk låt, men det var på 90-tallet jeg fant den på YouTube faktisk. Jeg sa heter Bente Bø. Jeg lurer på om hun kan være fra Tønsberg. Hun var fra Tønsberg, sang i dansebandet Roulette i gamle dager, så hun har vært fan av i mange år, faktisk. Ja, stemmer. Ja? Ja, og hun har ingen låter der. Hun har den, ja. Da har hun ikke hørt den før, ja. Det skal jeg tro. Jeg tror ikke han ligger ikke på Spotify eller sånn. Men jeg fant han på YouTube, og så kjøpte jeg, fikk jeg bestilt plata, for jeg vet ikke hva situasjonen jeg var i når jeg hører den, men jeg likte den veldig godt. Og så har jeg gått og hørt på den i mange år, og så tenkte jeg, å få gjort min versjon av dette hadde vært kjekt, og det gjorde jeg. Akkurat, det den Tommy Nilsen som hjelpte deg med begge deler, da kan begge låter her, som har vært produsent. Ja, det det. Veldig flinke. Ja. Hva skjer fremover med deg, Kate? Nå vi midt i en koronakrise, men når den over, hva slags planer har du videre med musikken din? Nei, nå, det som vi har, det nå avlyst da, men nå skal jeg og Nao Darne Sørensen, vi skal faktisk på Dokka Camping og ha en sånn liten konsert på 19. juni. Ja, det blir spennende. Ja, og så har vi litt spillinger i trioen min da, der jeg begynner å komme inn litt, men alt med forbehold selvfølgelig. Ja, klart. Men du håper å komme i gang med litt opptredende ute på sommeren, altså når ting begynner å legge seg litt. Ja, jeg begynner å streame litt nå, men det litt sånn... Ja. Det ikke... Å stå alene sånn og synge, det jo ikke noe særlig. Men det blir litt spesielt når ikke du har folk. Ja, det blir det. Absolutt enig i det. Men må man, så må man. Det noe med det også. Du kan ikke sitte her og ikke synge. Neida, men nå det mange sanger og artister som driver i studio, jobber hardt i studio når krisen står på. Driver du med noe studiejobbing for tiden du, eller du ferdig med det inntil videre? Nei, jeg har vært der og spilt inn de to som vi snakket om, og så har jeg spilt inn en låt til, en låt med Arvingene. Den har ikke fått godkjent enda. Nei. Men den kommer på min dialekt, min versjon. Ja. Og så har jeg en annen på gang, nemlig av Tommy. Men det må vi ta igjen, for vi vet ikke helt hvordan han blir. Nei, men det kommer tilbake til. Vi tar en ny prat etter hvert, Vikhet, og hører hva som skjer. Ja, ja. Men da skjer det i hvert fall ting og tang med deg utover i 2021, da, så det ligger i hvert fall ikke på latsida, selv om du må holde deg hjemme og inne og unna folk. Ja, nei, da vi må bare jobbe på. Håper at det går over. Ja, må gjøre det. Men da tror jeg fått vite det jeg trenger å vite om deg, ikke? Og håper lytter har fått, og så kanskje vi skal avrunde og høre på Memories of You, og så håper jeg vi kan prates med mer ved en senere anledning. Det kan vi. Da ønsker jeg deg lykke til, Kate Sunde. Takk for praten, og Memories of You, den får du her, og... Vi hører senere, så da får du bare nyte den rolige tida vi er inne i nå, så blir det fullt kjørt av sommeren oppe vi på. Ja, takk skal du ha.
Og da takker jeg Kate Sunde for en hyggelig prat, og du hørte hennes nye låt, Memories of You, til slutt. Og når det gjelder den andre låten, så ligger den altså på forsvingende toppen for tida. Og går du inn der, så kan du stemme fram Kate, helt fram til, skal vi se, hvor langt kan du stemme? Du kan stemme fram forsvingende toppen fram til lørdag den 27. februar klokka 17 på ettermiddagen. Så vil du at Kate Sunde skal gå videre på forsvingende toppen, så må du gå inn på forsvingende.com, klikke deg videre på link til FS-toppen, og der skal du stemme fram blant annet, der skal du stemme på tre låter, og så må du gi den låten du liker best 3 poeng, og så gir du 2 og 1 poeng til de neste låtene. Walk That Line, det er titlen på låten som Kate Sunde har inne på forsvingende toppen nå i februar. Nå skal vi over til dette her. Da er det på tide med Sven Ingvars musikk igjen og Sigbjørn Hemstad sitt eget hjørne her i Forsvingende. Og nå har vi hoppet frem noen år fra førre gang, Sigbjørn. Vi hoppet frem til 1964, og det var for at vi hoppet over en juleplatte som vi spilte da det var jul. Og 64, hva var det som kom da? Ja, vi spilte over kanskje den mest populære før de ble populære i Norge, i hvert fall mellom Karlstad-tøser og Luffarvisa, for de hadde flere der som lå på kveldstoppen og så videre. Et litet rødt paket hopper vi over nå da, for den ble spilt før jul, ikke sant? Det ble den, ja. Så nå er det fin vise som gjelder om neste her, ser jeg. Ja, og den er skrevet av en kar som skulle redde Sven Ingvars noen år senere, Gustav Frøding. Det skal vi komme tilbake igjen til, at Sven Ingvars hadde en down på slutten av 60-tallet, og da fant de på noe lurt, og nettopp med Gustav Frøding. Og det er ganske overraskende at de hadde med Gustav Frøding på repertoaret allerede i 1964. Men det hadde de altså, og det var mens Svensktoppen hadde en pause, det var noen streiker og noen greier som gjorde at den ikke ble aktuell for Svensktoppen, og for øvrig så ble Sven Ingvars regnet for litt for poppiga for å komme på Svensktoppen, så det var ikke regnet som noen danseband den gangen, det var regnet som et rent popband. Men her kommer i hvert fall en fin vise. Det var en ungerbonddreng, han gikk seg en gång till kyrka en möra, han sjöng seg en sång, så gladelig, så glad, så gladelig. Det var så vackert väder, han hade nya kläder, han sjöng sig sin visa, hon väntar på mig, min hjärta, hon väntar på mig. Där gick sig en jänta, hon såg sig omkring, hon såg åt alla väder, hon såg på alla ting, så gladelig, så glad, så gladelig. Men mest på bonddrängen vid Olsbacka svängen, den jäntan, den gossen, det råkade sig, det tillgode stannade sig. Min jänta, vi stannar du dig, vi vilja gå tillsammans på livets långa stig, så gladelig, så glad, så gladelig. Och här har du ringen och mjölet i bingen och kakorna i taket, det samlar väl sig, det samlar, det samlar väl sig. Och jäntan hon lade sin hand ut i hans, det gingo framåt vägen, det gingo som till dans,
så gladelig, så glad, så gladelig. Min kära, min fina, må solskenet skina, må solskenet skina på mig och på dig. Må solskenet skina på dig. Ja, det var en fin vise fra Sven Ingvars 1964, og på andre siden av singelen, Sigbjørn, hva finner vi der? For det er en singel vi har med å gjøre, eller er den EP? Jo, så Sven Ingvars var tidlig ute med filminnspillinger, faktisk. De var med I filmen til Tore Skogman, som het Tre dager I buren, og der skulle de ha en del melodier med. Det var opprinnelig en EP når du spurte om det, men den har gitt ut både som EP og singel. Men Tre dager I buren, den ble nok mer suksess enn Sven Ingvars fikk senere med Under ditt parasoll som film. For Tore Skogman gikk ikke konkurs på den her filmen sin, men Sven Ingvars opptrådde da, og da var Sven-Erik I militærdrakt. Det var jo en sånn egen militærforlengning I Karlstad, så jeg mistenker at den her er tatt opp I den her militærforlengningen I2, som det het I Karlstad. Og den vi skal høre at det var jo så vanlig da, å få erter og flesk på torsdager, og det var Sven-Erik så veldig glad I siste her da, så nå skal vi høre hvordan han så på torsdagen og erter og flesk. Og nå må vi huske på terningkastet, jeg tror vi glemte førre uke, men du kan gi terningkast for begge to nå, både Luffavisa, Det børre livets vår og singeren vi har hatt I dag, hvis du husker terningen på forrige gang. Luffavisa må helt klart, ettersom jeg valgte ut den til LP-en, få en sekser. Og en fin vise, den valgte jeg ikke ut, for den ble litt for spesiell. Jeg synes den veldig fin, så kanskje I dag hadde jeg valgt den ut. Så det får jeg ta 6 minus på da. 6 minus I dag og 6 forrige uke? Ja. Men da blir det ærter og flest da, selv om jeg ikke noe glad I deg selv. ja, ikke jeg heller spesielt. Jo, ok, med stekte poteter, stekt potatis med siden av, da går det an. Av vekkanske dager, ja nu er det så. Torsdagen går man och väntar på Ni frågar varför Men ni vet väl ändå Att man just på torsdagen något brukar få Äter och fläsk är det bästa jag vet Han kakor med sylt det har blivit min del Och baren jag äter och det har man sagt Att jag har rekordet I denna frakt Så roligt att alltid ni mår så bra Tänk att vara så pigg, fast så gammal ni är Hur kommer det sig? Och hon svarar så här Äter och fläsk, det är min melodi Pannkakor med sylt, det är något för så fint Ja, om du vill känna det tycker och grej Så glöm inte bort min föryngringsmeny För I alla övningar blir jag sist I torsdagens make så står jag då först Den dagen jag lider av hunger och törst Äter och fläsk, ja det är min passion Jag kallas för ettan I våran pluton Men resten av veckan jag äter ej alls För torsdagens gråmål står högt I min hals Snart. Det blir på en torsdag, det ju klart När prästen har vikt oss en middag så fin Då väntar på mig och på min Ann-Katrin Äter fläsk, vi bestämt det ska bli Ordnat vi har med ett stort kokeri Det självsköter skleven, min fru får sig till Att vara bröllet gäst får så mycket en del Så
Det var det vi hadde av Svenningvars musikk I dag. Til slutt hørte du Ertor og Flesk. Sigbjørn Hemstad, han tilbake neste uke med to nye Svenningvars låter. Nå skal jeg ta litt av pause. Når jeg tilbake, da skal jeg presentere et av Sveriges mest populære danseband gjennom alle tider. Vel, Svenningvars jo et av dem. Et annet av de mest populære bandene I Sverige, det selvfølgelig Flamingo-kvintetten. De ute med nytt live-album, som jeg fortalte innledningsvis. Du skal få høre tre smakebiter fra den plata ganske snart. Er du glad I quiz? Da bør du bli med på undertegnedes ukentlige fredagskviss på Facebook hver fredagskveld fra klokka 22. Søk opp Thomas Leråsen på Facebook. Du trenger ikke være venn med meg for å delta. Gå inn på min private profil. Der publiseres en direktesendt video på fredagskvelder fra klokka 21.55. Og fra klokka 22 så starter quizzen. Quizzen består av 15 spørsmål. Den varer I cirka en halvtime, og du svarer ved å skrive I kommentarfeltet. Den som vinner quizzen med I en månedstrekning I begynnelsen av neste måned, der jeg trekker ut to skrapelodd I premie. Altså, direkte sendt videokviss på Facebook via Thomas Leråsen sin private Facebook-profil hver fredag klokka 22. Kast deg med du også, dette skikkelig moro. Her I Forsvingende kan du også bidra med plateønsker til programmene. Dette gjør du enten ved å sende en sms med kodord Thomas til 2030, eller du sender en e-post til forsvingende med dobbelt V, forsvingende krøllalfa online.no. SMS'en koster 5 kroner per melding. E-posten gratis. Jeg gjentar Thomas til 2030. E-post til forsvingende krøllalfaonline.no. Her I forsvingende har jeg også min egen hjemmeside, hvor du kan lese om dansemusikk fra hele Norden. Den finner du på forsvingende.com, også der med dobbelt V. Forsvingende.com, der finner du platanmeldelser, nyhetsmeldinger, spillelister fra radioprogrammene. I tillegg til at jeg også legger ut programmene via YouTube I sin helhet. Forsvingende.com, det min hjemmeside. Da det Flamingo-kvintetten som gjelder de nærmeste 10-12-13 minuttene. Flamingo-kvintetten de kom helt på starten av dette året ut med liveplata En kveld I parken. Og Flamingo-kvintetten de gjør jo for tiden mer sånne konsertopptredere, og de spiller ikke så mye til dans som de pleier gjorde før. De spiller vel mer for et sittende publikum nå I dag. En kveld I parken inneholder totalt 14 låter, de fleste velkjente fra før. Både engelske og svenske låter som Flamingo-kvintetten har gjort tidligere. Her starter vi med en litt mer moderne låt enn mange av de andre, som Mavericks gjorde I sin tid, ikke så alt for lenge siden. Ralph Malo I Mavericks har skrevet låten, og når det gjelder Mavericks dette mest populære låten deres også, nemlig Dance the Night Away, men du hører den med Flamingo-kvintetten. Here comes my happiness again. Right back to where it should have been. 'Cause now she's gone.
Da har vi danset hele natta igjennom med Hasse Karlsson og Flamingo-kvintetten Dance the Night Away. Og denne plata En kveld I parken inneholder altså totalt 14 låter. Jeg kan nevne titler som Pretty Woman, Speedy Gonzales, Mer av sol og mer av varme, Everybody Loves Somebody Sometime, Late Dager med deg, Only 16 og Crazy, for å nevne litt. Og vi skal gå videre med en sang som opprinnelig heter From a Jack to a King. Men første delen av sangen fremføres på svensk, og så går flamingoguttet over til engelsk etter hvert. Og på svensk heter den Hjärtat har sina skäl. Hjärtat har sina skäl, som vårt förnuft inte känner till. Vad hjälper det vår förnuft är till, när man är ohjälpligt kär? Hjärtat har sina skäl. Jag borde kanske inte binda mig, men hjärtat sak, en sak för sig, och jag är ohjälpigt kär. Och nog har jag sagt mig själv att passa mig för att bli kär. Jag konstaterar bort att jag ändå är där. Hjärtat har sina skäl, som vårt förnuft inte känner till. Vad hjälper det vår förnuft är till, när man är ohjälpligt kär? Hjärtat har sina skäl, eller
From a Jack to a King. Du hørte begge versjonene I denne sangen her. Fra Flamingo Kvintetten sitt livealbum En kveld I parken som kom ut nå helt på starten av 2021. Og som du blant annet finner på Spotify hvis du har tilgang til den tjenesten. Og nå skal jeg kaste terning for Flamingo Kvintetten. Nå jo Flamingo Kvintetten et bunnsolid og veldig godt band I seg selv. Så det det ingenting å si på. Men låtvalget det kunne gjerne vært litt annerledes ifølge min egen personlige smak. Jeg kunne godt tenkt meg litt mer spennende låtvalg enn det de har fått fram på denne plata her, for jeg vet at Flamingo Kvintetten, de har mange låter som mer spennende enn de som har tatt med her. Men se bort fra det, så synges det bra, det spilles bra, det fin lyd, veldig god produksjon. Hasse Karlsson, han like stødig som han alltid vært ved mikrofonen, med sin veldig personlige og særpregede stemme. Plata skal få en 4 pluss av meg I dag. En sterk pluss, da hører du. En sterk 4 altså til En kveld I parken. Og det eneste som trekker ned her, det litt sånn kjedelig låtvalg for å være helt ærlig. 4 pluss altså, og vi skal avrunde med en sang som jeg har, det ikke favoritt akkurat, men det en av de litt bedre låtene til Flamingo Kvintetten fra deres gamle repertoar, nemlig Lykke til med Nesta Kille. Den får du her, og vil du lese mer om Flamingo Kvintetten sin nye plate, så kommer det en anmeldelse, en resensjon på forsvingende.com om noen få dager. Var Flamingo Kvintetten med siste låt ifra deres livealbum Lykke til med Nesta Kille. Nå skal vi til Barbados som plateaktuelle nå I disse dager. Barbados de slapp I desember sitt nye album som heter Vi. Den plata planlegger å presentere her for svingende med et par ukers tid, men allerede I dag skal du få en smakebit på den. Vi skal høre den siste singelen som de ga ut I forkant av albumslippet. Og det en låt som heter 85. Der det Peter Samuelsson, bassisten I Barbados, som synger. Det ikke så ofte han synger lead-vokal, men innimellom så gjør han en og annen låt. Her sangen 85 fra Barbados sitt nye album. Den skrevet av Peter Samuelsson og Mathias Lager. Säg, finns du kvar hos mig när jag blir gammal? En sak jag tänker på ibland. Om du tror att vi kan få det bra tillsammans, om du vill hålla mig I hand. Vi kan resa ut I världen, skapa guldkant varje dag. Vi kan göra allt vi aldrig hann I ungdomen, I ungdomen. Finns du kvar hos mig? Om
fem. Kan du älska mig? Kan du se mig som din bästa vän? Skulle kunna vara din modell. Vi spenderar hela januari månad i Spanien på ett lyxhotell. Och kan du tänka dig när barnbarnen besöker oss på sommaren? En ytterdörr som alltid står på glänt. Finns du kvar? Kan du älska mig? Kan du se mig som din bästa vän? Oh, nu är vi unga. Oh, men stannar du kvar när jag är 85? Finns du kvar? Da har vi kommet fram til vei senere denne utgaven av Forsvingende, og vi skal avrunde med et godt, gammelt, tradisjonelt band fra Sverige i dag. Det har vært mye moderne dansemusikk i dag. Nå skal du få litt mer tradisjonelle toner ifra gode gamle Mats Blad, så låt de har sluppet ut for ikke så lang tid siden, som heter «Gi en ros til den du elsker». Og hvis du drar kjensel på stemma til han som synger her, så er det ingen ringere enn Mats Kjærlid som synger, den tidligere vokalisten i Bob Stevens, for han spiller i dag trommer i Mats Blad, så han har på denne sangen tatt klivet fram mot mikrofonen. Og med den så skal jeg takke for meg, men jeg skal bare si et par ting om neste ukes program. Jeg tilbake neste uke, og da planlegger jeg blant annet å presentere litt sånn spesial plati fra bandet Casanovas fra Sverige. For det er en plate som blitt spilt inn under disse karantenekonsertene som har blitt gjort nå i året som har gått. På grunn av koronaen så har flere band hatt livekonserter strømmet på Facebook. Og Casanovas, de har samlet en del av disse innspillingene, disse låtene de spilte på disse konsertene da, til et helt album som heter Crazy Days. Karantene Sessions, som det heter. Og fra den plata skal du få tre smakebiter neste uke her i Forsvingende. Det om en uke. Nå er jeg ferdig for i dag. Vi skal avrunde med Mats Blads, altså. Gi en ros til den du elsker. Og med den så takker jeg for meg. Hør med en neste uke, altså. Håper du skrur på igjen da. Jeg takker alle som har vært med i dag. Takk for at dere fulgte med meg. Ha det godt til å høres igjen. Ta vare på dere selv. Gi en ros til den du elsker. Till den du älskar, till den vän du håller kär. Rosen säger då vad kärlek är. Har du svårt att finna orden till den vän du håller av? Rosen säger allt den som du gav. Sagt förlåt.
står orden bakom rosen som man får. Den kan öppna alla dörrar, göra fiende till vän. Rosen är ett hav av kärleken. Inga ord kan säga mer än den blomman som du ger. Allt har redan blivit sagt av en liten ros. För den sprider alltid glädje, även dagar utav gråt. Skulle sagt förlåt. Dagar när man skulle